så hentet jeg inn i sommer, for noen uker siden han også. Italiener, 20 år, lagt i ungdomsavdelingen til både, hold dere fast, Napoli, Roma og Milan. Ikke mer eksotisk enn det. Soleklart frispark her, så får vi se om vi får det gule såpass tidlig i kampen. Lefland som er for sent ute, får også det gule der tidlig. Følg med på foten til Ukani etter hvert, så ser det ut som at det blir Dovland som skal slå inn den. Men Ukani sin fot, den er det bare å se opp for på innlegg og dødballer. Slås den inn, og så heddes det faktisk på mål, og så er det scoring til Fløy. Det er godeste Simon Valand som sender det. Hele Flekkerøy til himmels. Og da har vi fått mål, og vi har fått både sjanser. Skal vi få sett her da. Det blir litt klabobart inn fra Dovland. Så er det stemme på mål. Så kriges det inn der, altså av Simon Valer. Som kom fra Mandal. Kameraterne før sesongen. Da har Fløy fått denne kampen enda mer inn i sitt spor. Dødballer og kontringer. Det er det Fløy har skapt begge deler på. Her fortsetter de videre ut på venstrekanten. Så er det Lefland som gjør en grei defensiv jobb der. Ingen frispark sier dommer. Så blir den litt for lang mot Lie. Frisk åpning av kampen. Han bratt for å få til sitt spill her da. Sonnedal, fint tredje i midten. Bratt for å fortsette å trille ball. Se på Fløy, de står mye folk bak ballen. Forsvarer seg forløpig godt. Ja, derfor sier vi opp det av Brandal. Men Bratto vinner et hjørnespark. Så slås den inn av Dale. Får opp kontrollen og trykket, så kommer innlegget upresist. Det er heller ikke nok Brattfolk-spillere inn i boksen. Tatt opp ned til basket. Noe tull fra Knesevic, den går rett opp, skal Fløy klart komme på ny kontring her da, igjen.
Ja, det er vel feil dommer. Skal vel være innkast i alle fall til Fløy der. Bare folk som får det i stedet. Prøver å tre gjennom midten her, Brattvåg. Med smal linje også offensivt. Som fortsetter å trille bak. Emil Dahle kan bruke kreativiteten. Stopper litt opp. Ja, Fløy får med seg den ballen. Har masse ledig rom på venstre side for å ikke bruke det. Dukani. Sliter Brattvåg med presisjon i det hurtige angrepsspillet. Emil Dahle. Ved den fikk mot venstre. Så kan Sundgård få lagt en 45-er også det. Der er det ingen Brattvåg-spillere. Opp fra Lien. Dovland. Vil ha et frispark der, Dovland får ikke det. Ser vi en veldig tydelig 5-4-1 når Fløy skal forsvare seg. Fløy som har hatt en tendens til å ligge og slite nede i bunnen av PostNord-ligaen siste årene. Men har da på flere mirakuløse vis klart å holde seg år etter år. Kan det være en ny høstsluttspurt de er inne i her da. Så kommer det feilpasning. Så slås den inn, men ingenting for Knežević. Som spiller sin 141. kamp for Fløy. Her har vi en Malle Kjørvik Johansen. Over Silja til Fløy. Meget engasjert. Folk som har mest ball, sliter å skape de store farlighetene for LB. Skal vi se her da, inn i 16, så kommer det et 360-1.